Og som du sier, så bare klokke. When the student is ready, the master appears. Mm. Du jo klar for å få litt opplæring. Ja, jeg er klar for å få litt opplæring. Yes. Gi meg high five, eller? Gi meg noe sånt her. Ja. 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 Sensei. Dansken. Og jeg Theodor Kittelsen. Hva mener du? Theodor Kittelsen, hva er det? Hva er kulere navn enn det? Ja, det er. Min kjærtjørten kaffe med Michelangelo, Leonardo. Å ta en gammel nasjonaler, jeg helt på den. Så vurderer